Ja, nøtt og trea, Romengars treffen. I kveld skal vi da høre musikk etter om Hans Arnesen Wineshaugen og etter om Torger Orstad. Men først litt dere får helse på musikerne. Her har oss da en Jon Faugstad. Han er heidøl. Jeg har laget et fin verselinje om den. Hans vugge gynget i Heidal til suset fra Sjoa elv. Det er poesi, det der. Det var greit, det måtte bli spillemenn til noe slikt, og det var det. Og så har jeg Sanne Fjellund da, Per Sæmund Bjørkum. Selv om han er borte en habil fiolinist, så har han ikke glemt det han lærte om Pål Skogom i sin tid. Så nå lærte han like godt. Både gammeldans og folkemusikk og ja, Pål Skogom og Bach og Mozart. Jeg liker som for låten, det er ikke noe tenkt. Det er meg som dar en frist. Skal vi prate om en Torger Orstad. Han var født her i Sel i 1864 og levde sitt liv her helt til 1941. Det er enkelte mennesker som sier litt lenger enn noe sånn røkk. Han, Torger, var en slik kar. Han så verdig tid å ta vare på både det gamle og det i nåtiden, og kunne levere det over åt kommende slekter. Og derfor så tok han og skrev opp disse notene som vi skal prate mer om. Han var 45 år da Wineshaugen døde, og han hadde både hørt og lært leikinn som Wineshaugen let, og også lette ihop med Wineshauga. Så han hadde det fra første hånd. Det står ganske mange hamburgere inni så der samlingen, og det er mange uvanlig gode. Hamburger er en betegnelse som ikke er så vanlig brukt i dag, men det er en polka-type, kan man si. Og nå skal jeg spille inn som er nok så spesiell. Det er jo vanlig å tale om smektende valse, men her er det faktisk en smektende hamburger. Thank you.
Så heldige oss i selv som har spor etter en gammel spillmann. Og det er noe takka være om Torger Orstad, som skrev opp Leikinn etter Vineshaugen. I de samlingen da som en Torger let etter seg, så er det stoff både, ja, som var brukt både til Vineshauge og til andre spillmann i bygden på de tiden. I denne samlingen er det mye svært god tradisjonell dølamusikk. Og en del av de er tydelig inspirert fra utlandet. Det som kjennetegner den mest er at det er vanskelig å spille det på fele. Og det går høyt opp på fele og blir nok regnet som vanskelig å spille blant bygda spillmenn. Jeg skal prøve en springleik som går i andre posisjon på fele. Til lenger det er siden de livde til bæret, er de borte. Og sengene og myter der veks med årom. Hvor gode de var, ja, det er ingen som egentlig vet. Det var ikke noe lydband eller noe opptak den gangen. Og langt om lenge så ble det nedskrivet noe på noter. Etter de spillmenn som levde ved århundreskiftet. Og lite før i det. Så der har oss et spor som kan fortelle oss hvor gode den virkelig var og hva den brukte å låte.
Ja, til så der notesamlingen etter om Torje Orstad, så finns det så mange slags musik, og det i alle fall sikkert at det ikke alt som gjort her i bygden. Og den vi spilte nå, den tror oss kanskje kan ha kommet helt fra Wien. Men oss har ikke klart å identifisere den. Den neste vi skal spille, det en vals, som i samlingen av Torje Orstad heter Blekkastavalsen. Og Blekkastad, den går på Otta, så det er rimelig å tro at den har navnet sitt fra der. Men egentlig så er det en vals fra ut på Hedemarken som bærer navnet Store Revalsen, og er laget av hedemarkskomponisten Lars Holo. Thank you.
Jan Torger var selv en dugende spillmann. Han var til en musikalsk slekt. Og for uten å spille fele, så spilte han på syljefløyte og drev med sangkor. Og han har kunstnerjevna på andre leie også. Han var en habil treskjærer og målet skolen sin selv. Og det synes jeg et om i stugene på Søre Orstad. Ikke farlig med annet enn du ser kona farme. Han tok over denne garen etter far sine. Og ja, han drev den vel kanskje lengre til 1924, men i alle fall da i 24 da sette han seg ned og skrev note. Og det var bra. For da tykte han vel den ha gode stund inn da. Jeg tykker at den boken her er interessant av to grunner. For det ene så synes han antagelig et tverrsnitt av de musikker som var brukt her på Sel rundt århundreskiftet. Og den andre tingen er det at hun trekker fram repertoaret til en god spillmenn som var fryktelig kjent i sin samtid, men som nok har kommet i skuggen til andre, fordi at det har ikke vært spillmennene her fra bygden som har spilt så særlig mye offentlig i senere. De fleste har vel hørt om en O.M. Sandvik som var største folkemusikksamleren her i Gudbrandsdalen. Og han gjesta en Torger og skrytte svært til de samlingen som en Torger har stelt til. Og han skrytte ut av måten en Torger let på. Han pratet om Torgers levende, fortryllende spill og Torgers ypperlige bueføring. Og det skulle være en bra attest av en kar som en Sandvik, for han hadde i alle fall greie på musikken. Og så sången Torger åt om da, med sin vakre, spede stemme, skriver en Sandvik. Og da sången melodier som han har lært om Sjugol Karistuggen da, fra den gamle skomakeren som satt og mulla og sång med en lapp av sko. Og Torger har snappet opp fine melodier etter de skomakere. Thank you.
fjela etom torger. Denne var det meningen Per Skjermen skulle låte på, da, men det ble noe ikke. Jeg heller ikke for å være god nok, da, så det er så kresende. Så da sier jeg takk for musikken, og takk for i kveld. Og et par nummer til blir det selvsagt.